Med en kuldebølge over store deler av landet våknet også Ola Skrugstad og Landem Silje opp til 34 minusgrader hjemme på Dovre torsdag. Og drøyde da med Landem Siljes trening til det sto rundt 20 blå på gradestokken. Jeg kledde meg godt, men det var kaldt at jeg kom i dag. Og noe sånn at det passer ekstra godt på, for turen er gjort ganske kvit. Det er at det går nok så fort, men da ser du selv om det er kaldt. Men nei da, og i alle fall i orden. Ja, han mener alt er bare velstand med sin superhoppe etter seieren på Liangen. Hva har du sjekket opp rundt helsa hennes etter starten mandag? Nei, ikke annet. Det er at jeg ser hun er slik som jeg vil ha, og da er det greit nok. Da sjekker jeg ikke noe mer. Men alt føles bra? Ja, det gjør det. Skrugstad har sett seg ut flere løp i tiden som kommer, så fremt Landem Silje holder seg hel og frisk. Du har Elitekampen, og du har NM-en på Sørlandet, og så har du Nalensvarsen-løpet på Bjerke, da. Og det første nå, det er vel Klosterskogen og Modins æresløp. Skrugstad sitter også allerede på en invitasjon til nordisk mesterskap i Finland 15. september, der det er 30 000 euro i første premie. Takk, invitasjon to dager etterpå og har gått prøveløpet, hva du vil. Så den følger denne. Men det kan bli en tur til Finland også før dette. Kan du fortelle litt om det? Ja, det er en ny bane som var bygget der. Jeg tror det var første gangen de har løpt på den banen i fjor. Det var privateg. Det er en Reijo Lillibakka som er god. Men der er det to løp, for det er at du har først en 2-1 en dag, og så har du en sprint dagen etterpå. Men selv om det er flere løp, både i hodet og på blokka til Ola Skrugstad, gjelder den kjente frasen «Ett løp av gangen» for Landem Silje. Og neste oppgave blir på rommet førstkommende fredag. Nei, da blir det et løp på rommet den 9. mars. Et kvalifisering av dubbeltcupen. Som finalen går den 1. april på rommet også.